Hallo sammen, og velkommen til en helt ny Rewards-video. I dag så har vi da League One. Skal både vise seg Rewards og min bruker, så ja, spenn på hva jeg kan få. Før vi går inn i videoen, vil jeg bare si at den er i samarbeid med Kickers. Dette er da en fotballklubb som gir ut månedlig pakka, og den her er månedlig pakke. Jo, det er da fotballsommer. Oppi her så får dere gjenstander som en lommebok, en bok med quiz og oppgaver, hvor er timeboka, en stor plakat med Van Dijk, og Leroy Sané på baksida, noen fotballkort i forbindelse med kvinne-VM, det månedlige Kickers-magasinet, og sist, men ikke minst, fotballkorta. Hvis dette høres interessant ut, så er det bare å sjekke linken i beskrivelsen, og ellers så fortsetter vi med videoen. Ok, så ny uke, nye rewards, vi har da de Rivals for Champions, kan egentlig bare starte med Rivals, så ja, rank 3, div 1, tror de tar en tradable, så får nå egentlig bare satse på at pack-looken er på topp i dag. Videre til for Champions, spilte bare til gull 3, men ja, hadde egentlig ikke tid til å spille til mer, men vi har da player picks som Neymar og MOP hadde nok vært drømmen, så ja, kan det være hva som helst egentlig. Første, come on. Det der er dårlig, ass. Fikk jeg vel 91 rate da, come on da, please, EA. Ja, det er absolutt ikke det beste. Jeg tror jeg tar rating her også. José Font og Guzman, 291 rate da, så som sagt, kunne vært bedre. Så neste ting vi gjør, det er egentlig bare å sende den her garantert pakka, og så får vi nå satse på en av de bedre i hvert fall. Skal ikke forvente så alt for mye, altså jeg har sett mange franske spisser, men som vært han der 89 rate og som ikke er Mbappé, altså det er veldig mange brasilianske og franske, men som ikke er av de beste da. Som sagt, jeg er derfor ikke helt sikker på hva jeg skal forvente, men jeg skal ha ganske lave forventninger egentlig. Garantert pakka for meg så langt har ikke vært noe bra for noen av ligaen, men PPM og PN i Mar, det hadde vært drømmen. Ellers har vi Lala er veldig god, de brasilianske stopperne. Så ellers har vi da, jeg tror det er rundt 13 pakka, så får vi nå se hvordan de er gode da. Første 15k, faktisk en board, så det er nå en god start, come on. Ok, brasiliansk midstopper, Chelsea. Ok, David Luiz. Koster som 5k, så det er nå et pluss i banken. Så går jeg videre til Prima, så tenker jeg kjøre 81 pluss. Jeg har egentlig null forhåpninger, men det er i hvert fall ny board, så ja, ok. 85. Yes, Maris, det er greit. Føler jeg har fått en ganske god start, siden jeg bare åpner 50k og Prima-pakka. League One, her er ikke så veldig mange muligheter egentlig, så Timo Season kanskje? Nei, det er sikkert glikk. Altså, jeg, ja, ok, det er ikke det jeg kan gjøre. Keeper. Tror jeg nesten vi må gjøre sånn her til, ass. Kjører jeg på med noen megapokka. Vi vet noe aldri, kanskje er noe bra. Yes, walkout, come on, Timo Season. Ok, det er ikke det. Høy rating da, vær snill. Ok, spis. Aguero. Ja, jeg klarer det i 87. Det er noe bra da, det er walkout. Endelig så fikk jeg en walkout fra For Champions Rewards på hovedbrukeren. Altså, det husker jeg i forrige gang jeg hadde fått. Men tradeball i Cardi og Sule kom veldig bra med til SPC. Kan det være back-to-back, ny 35k? Nei, selvfølgelig ikke back-to-back, men det er i hvert fall en ny board, så det er noe greit. Kan det være noe annet da, ok. STM, Leiva. Ok, Gustavo. Også pakke igjen, 8 sjanser. Megapakke igjen, ikke walkout. Det er i hvert fall en ny board, så det er noe greit. Ok, 85, vær snill. Ok. HV, ja, Suso, Sommer, Felipe og 81-83 kan nok kanskje være en Timo Season, for at basekortet er det som teller. Det var det ikke, nei. Så tenker jeg å kjøre på med denne pakken først. Det er vel 84 som er det høyeste, så kan det fort være han der høyre midten, så jeg vet egentlig ikke hva dette er, men det er sikkert en sånn 87 eller noe. Ja, det var det akkurat, ja. Nei, forventningene var lave, ass. Det er det absolutt ikke beste, men et kort som egentlig er ganske bra, da. 350k, kan det være noe bra her? Jeg håper om walkout i minst enig. Yes, der da, kom an, Timo Season. Yes, Timo Season! Timo Season walkout, kom an. Please. Nei. Høyre bekk, henger det. 86. Ja, det er for walkout Timo Season. Sier noe absolutt ja takk til det. Har nok sikkert en verdi på sånn 20k. Kan det være noe annet? Ok, det var så absolutt ikke, men alt kommer til SPC, så er jeg simpelthen fornøyd. Nei, men så langt. Pakkene har vært mye bedre enn jeg pleier å få på min bruker, så får den sin neste pakke da. Yes, walkout igjen, back to back. Timo Season. Yes, Timo Season igjen. Come on. Fransk. Er det kolumbiansk SVM? Er det Contero? Ok, det er ganske bra. Husk at det var et ganske populært kort, i hvert fall. Oi, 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 ok, dobbelt walkout. Det er egentlig ganske bra pakke, men selvfølgelig så er det en tradable, da. Disse er rewards, altså, det togs opp etter player picks, da.
pakkene har egentlig vært veldig gode. Siste 50k kan det være hat-trick på walkouts, vær snill EA. Ah, ok, det ikke, sikkert ikke board. Ah, ok, det board. Jeg tror ikke det var den eneste pakke som ikke var board, så disse her rewards har vært brukbare faktisk. Avsluttet med en Draxler før garantert pakka, så håper de på, ja, Mbappé Neymar. Come on. Please, fransk spiss. Eller brasiliansk cam, come on. Please. Ok. VM? Nei, kødde. Ah, det en av de verste, men Bamba, altså ganske gode stats egentlig. Men 3-star, altså, blir nok å putte inn en SPC i fremtiden. Uansett, overall, altså pakkene synes jeg har vært veldig gode. Fikk jeg 2 team of seasons, to andre walkouts faktisk. Så hovedbrukeren min denne uka var godkjent egentlig. Jeg tar tradable rewards. Ok. Oppå noe bra. Ja, for nå oppå noe bra. For champions, her har vi Sørlien et player pick. Mbappé Neymar, er noen andre har lyst på. Pepe og Lala passer også ganske greit i laget mitt. Det er to gode spillere, så får noen satse på det beste. Please. Ja. Nei. Det er ikke så veldig bra. Bare gå for 18. Det er Sørlien, så. Ja, det er sant. 16 pakker. Okay. Ja, vi blir i hvert fall på walkout. Ja, hvis jeg ikke får det, blir jeg ganske skuffet. Ja. Nei, vi får nok en walkout, sannsynligvis da. Går da til den her, som vi tror er 15k, men det er 50k. Der, ja. Walkout, deilig. Please da. Please da. Ah, ingen team of season. Men, det kan være noe bra da. Det kan fortsatt være noe bra, ja. Pjanic. Ja, okay. Ja. 45k. 45k. Ok, det er sikkert ikke board. Kolde. Der, ja. Ok. Nei. Nei, vi har da en del sjanser, men nei, nå har jeg en ganske dårlig følelse. Ja, nå kom jeg bort i Ligue 1, ja. Ja, det går bra, det går bra. Kom igjen da. Så skal vi nå åpne uansett, så. Kom igjen. Så. Please. Fransk spiss. Eller brasiliansk cam. Portugisisk. Ah, font. Ah, også font. Det er 91, altså, men det er nok ikke så veldig bra, da. Jeg kommer noe med til Ultimate SPC neste uke. Ja. Jeg har jo veldig mange team of season i klubben min, altså. Ja, sånn er, men. Oi, der er endelig walkout. Deilig, kom igjen da, kom igjen da. Nei! Hvorfor? Kom igjen da, kan du gi meg noe bra? STM, Casemiro. Casemiro? Ja. Ok, det er ikke sikkert. Og sommer, og det er tradeball, ja. Ja, så er det brukbart. 350k, kan du fortelle en walkout til? Kom igjen nå. Ja. Nei, ingen walkout først i. Please da. Board. Please is 5 da. Ja, glick. Ja, glick. 3k. Ja. SPC'en er ute, vet du. Jeg tror faktisk det er tradable også. Ja. Kom igjen da, walkout. Nei, ingen walkout. Da må vi få det siste da. Inform, jeg får. Inform. Spansk vis. Vi hadde mange norske denne uka, men nei. Ja, det er 3. Det er i hvert fall 81 som er en i høyest rate denne uka. Det kan være. Ja, men det kan være. Det kommer en sånn SPC om man trenger. Ja, ja. Kom igjen da, siste. Please. Yes, der er walkout, team of season. Team of season, kom. Nei! Ja, ok! Åh! Ja, ja. Nei, det er svær. Det er ganske mange walkouts, da. Ja. Ja. Altså, jeg kan ikke være skuffet her, på en måte. Det. Og så var det Sølle & Rewards, og tradable fra The Rivals, så den er ganske bra, overall. Nei, dessverre ingen team of seasons, men da hadde vi sannsynlig fått fra Amerika. Men uansett, så takk for at du stilte opp, og så snakkes vi. Det vet du. Start med Rivals, så hva du velger å ta her? Jeg tar alt da. Alternativ 3. Ja, jeg har en god følelse faktisk. Så player picket skal ikke ha så veldig høy forventning etter, ja, sine bare sølv igjen. Oi, oi, oi. Nei, som sagt, ja, altså. Ikke så veldig gode player picks i dag, men hvem er du velger egentlig? Jeg tror jeg tar han Delore, eller hva? Yes, der er walkout. Ja da. 35k. Yes! Deilig, come on. Kom igjen. Argentinsk, hvem er det? Spiss? Spiss. Så er det sånn ræva. Ah, 91. Det var greit da. 91, det er ikke sånn. Ibrahimovic også, det er greit. Se verdien da. Ok. Yes, der da. Come on, team of season. Kom igjen, walkout. Nei, ikke team of season. Kan være høyfritt også. Ok, italiensk midsover. Chiellini. Bonucci. Nei, i hvert fall en til walkout, så pakker meg bedre mot slutten i hvert fall. Nå kommer den virkelig spennende pakka. Kom igjen. Ja. Kom igjen, kom igjen, kom igjen. Oi. Fransk nei. Typer. Å nei. Det er faktisk en av de verste. Starter av med Rivals, så kan du velge å ta her. Alternativ 3. Ja.
kjøre en tradeboss. Videre til for Champions Worlds, player picks, Neymar, Mbappé, noen andre har lyst på. Verratti, siden jeg kjører Serie A. Ja, ja, jeg bruker bare han. Come on. Ja, ikke så veldig bra. Ta Fonte. Jeg har sett ganske dårlig player picks i dag, men come on. Nei. Da blir jeg hatt av, da. Ja. Nei, ja, vi har noe, masse pakker, og jeg har nå fått noen timer siden i dag. Megapakken, da. Der er walkout. Det er slutt. Yes, team of season. Ja, come on. Please, league one. Ah, kolumbiansk. Ah. STM, hvem er det? Ah. 88, det er greit. Si at det var en tradable pakka. Så fikk jeg for det. Ja, ok. Det er bra. Steik. 30k, det. Og draft også. Der er walkout igjen. Det er slutt. Ny 35k. Blå. Ah. Oh. Ingen team of season. Ronaldo. Men. Ah. Gomez. Dybala. Nei, ok. Dybala. Det er nydelig, da. Nei. Steike. Passer i serien, laget mitt. Ja, ja, ja. Har du fått en time og season av Dybala nå, så... Nei, det går oppover. Klager ikke. Oi, walkout igjen. Oi. Time og season. Nei. Aha, ingen time og season. Kan det være noe bra, da? Det sier. Ja. Casemiro? Fernando. Nei, Fernando. Nei, pakka den er godkjent. Så er det garantert pakka. Satser på Neymar, da. Satser på Neymar. Come on. Please. Brasiliansk. Fransk? Ja. Nei. Ah, jeg fikk han i forrige garantert pakke på forrige deltaker også. Så, nei, det der, ass, det er jo ikke bra. Nei, jeg fikk Sirgu i serien også. Ja, det blir bare keeper her. Å, ah, nei. Ja, ja. Her er det ganske bra lag, da. Men, nei, jeg skulle ha fått dem opp hele Neymar. Det hadde passet mye bedre. Men uansett så fikk vi noen walkouts, og takk for at du stilte opp i hvert fall. Jo, tusen takk at jeg fikk være med. Starter med Rebels, så kan det velge å ta her. Ja. Så går vi da videre til for Champions. Har da to player picks, og Anne Neymar og Mbappé, hvem du ønsker her? Bare to egentlig. Ja, det er egentlig bare de to, men du kan ikke bevege. Så han er det Pepe og Lala. To spillere, så vi satser noen på det. Oi, det er veldig bra faktisk. Det sies faktisk at han er den beste venstrebacken på spillet. Anne enn... flashback, ja, Sandro. Men det er bra playpick, faktisk. Oi, oi, oi! Gull 3 OP, da! Cavani og Verratti, da. Satt noe grenser, eller nivået ganske høyt, da, med Neymar og Mbappé, men det der er veldig gode playpicks. Oi, walkout. Oh. Deilig. Come on. Nei, ingen team of season. Utrytt, da. Spiss i mobile. Ja, ok, 87. I hvert fall en walkout. Oi, inform, ok. Ah, ikke norsk. Ah, sikkert 75 da, eller noe. Jeg får en board, sats på 85 da. Ja, ok. Det er greit, Witzel. 55k. Yes, walkout, team of season, please. Yes, der ja, come on. League one. Font? Ja. Ok, 91 rate i hvert fall. Det er tradable pakke også, så det er ganske bra. Nei, det var en tradable. Ja, ja. Satser på han er med nå. Kommenterer jo sikkert. Ok, 89. Kunne vært mye verre. Tror dere... Nei, jo, det var han. Vi tror kanskje ikke det. Ok, det er noe enda bedre. Så 90 rate, det er jo bra. Så har vi alle League 1-pakka. Come on. Neymar eller Mbappé. Vær snill, jeg. Come on. Nei, font igjen. Ah. Duplicate font. Ja, kan du. Spesielt, ja. Sånn. Jeg gjør bare sånn, og så får du noe sett den inn i neste SPC hvis vi ikke skal discard den. Uansett, så ble det egentlig ganske god rewards, og så får du noe å gjøre noen områkeringer på laget hvis du får bruk for dem. Kan du velge ja. Rivals? Det er en tradable. Player picks overall i dag har vært veldig dårlig, men får du noe sats på grei rating i hvert fall. Første... akkurat det jeg sier, ok, det er det verste player pick jeg har fått i dag. Kom igjen. Over 90 i hvert fall. Oi, oi, oi. Nei, dette er, ass. Det skal godt gjøres, men jeg har også sett noe dårligere enn det, så... Oi, walkout 25k. Pakka den jo opp for seg, ja. Det gjør det helt klart, ok. Killer noe av oss. Ja, ok. Først walkout i 25k, det... Greit, ja. Ser bedre ut nå, i hvert fall. Og Reginusen. Okay. Yes, der er walkout igjen. Yes, til å sies nå. Kom an, ligge om. Vær snill. Nei... Når du ser flagget, vet du, så vet du at det er en sånn 85 rate, da. Siste...
Come on, da. Yay. Please. Yes, der da. Oh. Come on, team of season. Nei, høyt rate da. Come on. Tysk keeper Neuer. Tersh Egen, det... Det 89 i hvert fall, så det kunne vært mye verre. Overall, altså, nei, det er noe med brukeren din, som sagt, men det er noen del informs, noe med walkout, så det er litt coins i hvert fall. Så hvis folkens etter dere har sett de SPC-pakkene, så skal jeg da fullføre den her. Egentlig for Champions-spillere jeg ikke kommer til å bruke, Lala dessverre. Ja, det er nesten 500 kamper, men jeg vurderer offeren for at han er lavere rate enn Mariano. Jeg har gått litt ut på dato da, for at veldig mange har gode lag nå. Team og season-kort da, sånn som Dacosta, vi har Cancelo. Ja, det er en del bedre høyrebacker for å si sånn. Så vi åpner den her. Det er da et player pick, og det er da mulig å få team og season-valget her også. Nå er da alle team og season mulig å få, så ja, hvem vi skal håpe på, det er veldig mange mulige egentlig, vi har da også vanlig inform, som kan være 86, altså tenk hvis vi får 386 rate da, hadde vært litt krise, ja, men ja, ja. Ok, jeg vet ikke hva jeg skal forvente, come on. Ok, et veldig spennende valg der. Så Timo Seasons, ja det går da å få. Jeg har Hamdalla, men jeg tror jeg har den i blå. Ellers så er det veldig bra for rating da, men jeg har litt lyst på Martial også. Men stats altså, nei, det er godt ut på dato det der ass. Så jeg tror jeg egentlig bare kjører rating. 91, kommer veldig bra med til SPCA. Ellers håper dere likte denne videoen, legg en like, kommenter, og så snakker vi senere. Ha det bra.